Vi kvalifiserte oss til NM på Kretskonk høsten i forkant. Og hadde vel hørt at det fantes den form for NM i speiding, men visste ikke veldig mye om det. Og ja, jeg hadde lest den i speideren og visste at det skulle ligne på Kretskonk, men noe mer enn det hadde vi egentlig ikke hørt. Jeg tror ikke vi egentlig hadde noen idé om hvilken plassering vi skulle få, bortsett fra at det var ikke spesielt høyt. Så ble ganske overrasket når vi kom på tredjeplass etter første oppgave. Ja, vi målsettingen var vel å havne på øvre halvdelen av resultatlista. Og da er det veldig gøy å få en topp 10-plassering, for da hadde vi fått diplom og sånn, litt mer ordentlig. Men det kom jo som et stort sjokk når vi fikk se første resultatlista. Jeg tror det er viktig å holde, eller ha bra samhold og være, liksom alle må samarbeide skikkelig. Selv om de kanskje er uenige, så må de samarbeide. Og vi har hørt at dommerne lytter utenfor teltet om vi krangler ikke. Så de gir poeng på det også. Og jeg tror noe av det som er viktigst for patruljen vår i forkant av NM, det var ikke det at vi brukte tid til å forberede oss på de konkrete oppgavene, men at vi hadde noen turer hvor hele opplegget var rett og slett bare det å ha det gøy sammen. Rene patrulleturer. Og jobbe med å fungere som et lag. Og det er viktig å ikke prøve å skape noen kunstige situasjoner hvor man sitter og trener på knuter, men heller ha det gøy som et patrulje. Og utover det så må det være, ja, jobbe med det patruljesterkpreget. Det kunne vi gjort langt bedre. De gir en del poeng for det. Og møte tidsnok, så jeg kan hente veldig mye poeng på. Ja. Og så er det å skaffe seg et inntrykk av hva slags oppgave man kan få. Det går an å lese på gamle oppgaver og sånn, men det viktigste av alt er det patruljesamhold, og at patruljen fungerer som et lag. Du har ikke tid til at en eller to personer gjør alt det alene. Så det hjelper ikke at en i patruljen kan tingene sine hvis resten ikke følger med. Klatre rundt i trærne og sånt. Så patruljen må funke som et lag. Det er det viktigste.